president. Først vil jeg takke komiteen for godt samarbeid i denne saken. Og så vil jeg anta at de respektive partier bruker sin taletid på å snakke om sine løsninger i denne saken. Derfor vil jeg gå rett på det som er Høyres synspunkt på saken, om hvorvidt man skal etablere et utbyggingsselskap for sykehus. Høyre er helt tydelig på at moderne og fremtidsrettet sykehusbygg, utstyr og IKT-løsninger er helt avgjørende hvis vi skal møte de store utfordringene som helsetjenesten står overfor i årene fremover. Derfor gjennomførte Solberg-regjeringen et investeringsløft i sykehusene over hele landet, for å legge til rette for god og effektiv pasientbehandling med enerom og økt grad av tekniske løsninger. Det ble muliggjort gjennom regjeringens sykehusbudsjett, og at sykehusene selv har hatt kontroll med egen drift og prioritert oppgradering av bygg, utstyr og IKT. Vi er svært tilfreds med at dette bekreftes av nåværende statsråd i sitt svarbrev til Stortinget, der hun sier, citat, «Denne satsingen på sykehusbygg har vært mulig som følge av helseforetakene, har hatt kontroll på økonomien, og at det har vært vekst i de årlige budsjettene til sykehusene». Så mener Høyre at dagens finansieringsmodell understøtter helseforetakenes sørge for ansvar. Altså at det gir sykehusene ansvar for å se både drifts- og kapitalressursene i sammenheng. Investeringer er ikke en utgift som går på bekostning av pasientbehandling, men en helt grunnleggende forutsetning for god pasientbehandling og utvikling av tjenestene. På samme måte som sykehusene har ansvar for å ha riktig sammensatt operasjonsteam og riktig antall helsearbeidere på jobb, så mener vi i Høyre at sykehusene også har ansvar for å ha nødvendig utstyr og funksjonelle sykehusbygg, og at dette hører sammen. Så har vi merket oss at sykehusutvalgets utredning, som nå er på høring, heller ikke anbefaler en modell hvor ansvaret for å finansiere investeringer blir skilt fra ansvaret for drift. Så mener vi at denne saken, altså dette å diskutere dette spørsmålet, må man også komme tilbake til når utvalgets rapport har vært på høring, og når vi ser hva regjeringen kommer frem til i sine anbefalinger. Da sier jeg takk for det. Takk.